Og da lurer jeg på, for du sa i sted sånn, det var den fotballdrømmen som brant sterkest mellom fotball og håndball, med grønske på shorts og sånn. Da lurer jeg på, hva konkret for deg var den fotballdrømmen? Hva var det liksom du så for deg? Mm. Sånn konkret, hva er den fotballdrømmen? Den fotballdrømmen var i hvert fall veldig knyttet opp mot sko en periode. Det var det å kunne velge de skoene du ville ha, og for min del var det Predator Mania som var det store i helhvit der, med den røde tunga som du kunne legge over. Fordi du hadde jo ikke noen andre referanser i forhold til hva det var innebar å være fotballspiller, sånn sett. Men jeg husker at jeg skrev en... Vi hadde Erik Hoftun faktisk på besøk på guttelaget vårt. Ja. Han var engasjert imot, og han leste opp en stil på møtet der fra en drøm han hadde som liten da. Og det var å spille på Old Trafford, fullsatt Old Trafford. Så jeg bestemte meg for at nå skal jeg skrive en stil her opp skolen, neste skolestil. Oi. Om noe lignende, bare for at det skal være et sånn mål langt der frem, og at jeg kan drømme om det målet. Så jeg skrev at drømmen er å spille på fullsatt Santiago Bernabeu. Og så gikk det 5 år. Så etter den stilen her, så ble faktisk Rosenborg invitert til å spille treningskamp i Spania mot Real Madrid. Oi. På fullsatt Santiago Bernabeu. Og så var jeg så heldig og fikk fem siste minutterne inn i kampen her. Så det gikk jo litt dårlig ord i den historien der. Og det er faktisk når jeg også, når vi er på skolebesøk i regi av TIL og MOT, så tar jeg opp den historien der at man må tørre å drømme høyt, for plutselig så ender det opp med å nå dem faktisk.